Fant hun ikke, da du leter for noe. Nå bare bjeffer han, og så hørte jeg finner. Jeg leter. Ser han ingen plasser. Jeg leter, ser han ikke. Åh, det var bra leting. Går han og hjelper til litt, da? Det ser jeg. Leter jo skikkelig. Ligger jo der. Det var det som vant den.